Da vi kom til kapittel 5, og i dette kapitlet da skal vi se nærmere på ankerteggen, også kalt for linkteggen. Ankerteggen gjør at du kan linke til nettsider, filer, e-postadresser og til og med lokasjoner i et HTML-dokument. Og i denne videoen så skal vi se nærmere på de viktigste attributtene du kan bruke i ankerteggen. Men aller først la oss repetere syntaksen til en link. Og den ser typisk ut noenlunde sånn som dette. Og da starter det med åpningsteggen. Og inni åpningsteggen så har man typisk attributten href, som peker til det vi linker til. Deretter så har man ankerteksten. Inni her så kan du plassere det meste. Du kan plassere tekst, bilder, overskrifter osv. Og til slutt så har vi avslutningsteggen. Og resultatet av dette er en link som man kan klikke på, og da blir man ført til utdannet.no i dette tilfellet. Deretter så har vi attributten target, og den forteller noe om hvordan linken skal åpnes. Så vi har target self eller target blank. La oss se på forskjellene på disse to. Klikker vi på denne, så åpner vi opp linken i samme fane. Klikker vi på denne, så åpner vi opp linken i ny fane. Og da er det interessant å legge merke til at denne og denne linken i praksis gjør det samme. Så den eneste gangen jeg faktisk bruker target, er hvis jeg ønsker å spesifisere at linken skal åpnes opp i en blank fane eller en ny fane. Helt til slutt så har vi attributten rel, som står for relationship, altså din relasjon til det du linker til. Og så har vi ulike alternativer som vi finner nedover her, og nå skal vi ta en kikk på de. Dette betyr en link til en alternativ representasjon av dokumentet. Så det kan for eksempel være en utskriftsversjon av dokumentet, eller en oversatt versjon av dokumentet. Deretter så har vi en link til forfatteren av dokumentet, en link til neste dokument i samme serie, en link til forrige dokument i samme serie, og så har vi disse tre resterende her. De bruker man typisk når man jobber med søkemotoroptimalisering, og de har ulik betydning, kan du si. Hvis du bruker nofollow, så betyr det i praksis at det du linker til ikke får plusspoeng av deg. For når du linker til noen, så forteller du til Google at du i praksis liker denne nettsiden, og så gir du de noen plusspoeng, som gjør at de rangerer høyere i søkeresultatet. Hvis du legger til nofollow, så betyr det «Jeg har ikke noe mening angående med denne linken her, så ikke gi noen plusspoeng til de i det hele tatt». Deretter så har vi noreferrer. Brukes når du ikke ønsker at siden du linker til, skal se at du linker til de. Så har vi noopener. Brukes når du ønsker å forhindre at det du linker til skal få noe som helst informasjon om din side. Og da er det sånn at når det kommer til relationship, så er det noen ganger man ønsker å legge til flere i samme. Så bare for å vise deg, dette er kanskje ikke noe du vet, men du kan gjøre sånn som dette. Kombinere disse to. Og hvis du noen gang legger til en link i WordPress, for eksempel, så kan du faktisk legge merke til at WordPress automatisk legger til disse to her, når du har en ekstern link. Så det var en gjennomgang av de viktigste attributtene du bør kjenne til når du jobber med ankerteggen.